Det er kanskje mange som nettopp har begynt å følge meg, og ikke vet hvem jeg er. Så tenk kanskje å bare lage en liten video der dere blir litt kjent med meg. Jeg heter Ida. Obviously. Jeg er 20 år, men jeg blir 21 i april. Jeg har hatt en hamster som heter Lille Maja. Jeg har hatt en hund som heter Rufus. Og nå har jeg to katter. Han som ligger her, heter Pus. Hun som ligger nede, heter Olivia. Når jeg var mindre, så hadde vi mange katter, men det husker ikke jeg. Jeg har gått veldig mange forskjellige skoler. Altså ikke skole, men forskjellige linjer. Jeg har gått i sånn håndverk, barne- og ungdomsarbeider. Gått på folkehøyskole i Elverum. Og gått første året medie og kommunikasjon. Jeg fryser så å si hele tida. Jeg kan sitte nede i stua og ha på meg to pledd og joggeklær. Og bare sitte og hakke tenner mens mamma og pappa går rundt og svetter i hjel. Jeg blir veldig fort matlei. Hvis jeg kjører alene i bilen og ingen er i lomme og alt sånn her, så sitter jeg og synger for full hals. Jeg er sikker på at de som går forbi bilen mens jeg kjører, eller et eller annet, de hører meg. Så å si. Jeg har grønne øyne. Jeg er født og oppvokst på en gård og bor her fortsatt. Vi har masse kuer. Som, ja. Jeg aner ikke hva jeg skal bli når jeg blir stor eller voksen. Derfor har jeg gått så masse skole for å liksom prøve å finne ut hva jeg har lyst til å bli. Men null sjanse i havet. Jeg aner fortsatt ikke hva jeg skal bli. Og det blir neppe noe søking på skole til høsten. Så jeg ser for meg det blir nok bare jobbing og jobbing og jobbing og jobbing. Helt til jeg klarer å finne ut hva jeg skal gjøre. Jeg har fem søsken. Ei søster og fire brødre. Jeg er minst. Jeg er tante til en gutt på snart 10 år. Og så er jeg gudmor til en gutt på 3 år. Jeg elsker sko. Og så jeg tipper det at mange av dere som ser på, har den samme greia. Sånn som jeg kjøper masse sko, men bruker bare halvparten av de. Jeg er veldig lat. Og det kan jeg si at jeg er. Såpass klarer jeg å innrømme. Kan jeg gå ut på søppelløpet? Nei. Jeg elsker å lage mat, men jeg hater å ta oppvasken etterpå. Det er bare artig å lage mat, det er jo ikke artig å ta oppvasken. Jeg har to tatoveringer inne her. Den tok jeg i Bodø. På Buhu. Brukte kanskje en halv times tid. Og den kosta 1300 kroner. Det her tok jeg i Tyrkia. Nå i september. Og den kosta 1000 lire. Altså 3000 kroner ish. Det var alle faktaene som jeg kom på i farta. Og håper dere ble litt bedre kjent. Og at dere gir videoen en tommel opp. Og gjerne følg med på YouTube. Da blir jeg skikkelig glad. Ha det!